Hei, jeg heter Rudi Johansen, jeg er fra Avara. Nå skal jeg forklare om installasjon av alarmsystemet vårt. Før vi gjør selve monteringsjobben, så er det noen ting vi skal være klar over, som gjør at du selv kan vurdere om det blir en riktig og god installasjon. Alle komponentene i systemet er ferdig paret og testet fra fabrikk. Så det er ingen grunn til å gjøre noen pareprosedyre eller testprosedyre. Det er bare å montere og ta det i bruk. Detektorene er i hovedsak festet med dobbeltsidig teip, som gjør at det er veldig raskt og enkelt å montere. Men sørg for å rense underlaget godt før du setter de opp. Spesielt i stigtrinn og sånt, hvor det er plastdeksler som kan være innsatt med silikonpreparater. Det må renses godt, ellers så sitter ikke limet. Når det er renset godt, så sitter det som banken, og du bør ikke være redd for at det detter av. Snarere tvert imot, så er det vanskelig å få de av hvis du på en eller annen måte skulle få behov for å ta en detektor av igjen. Da må du huke en sene bak detektoren og sage gjennom limet, så at det blir sittende igjen lim på både veggen og detektoren. Men det er lett å ta av etterpå. Bare husk det. Det er ikke noe vits i å prøve å brekke den av, da bare ødelegger det underlaget. Hvis du skulle bli fristet til å teste alarmanlegget når det ligger på bordet sånn som her, så får du ikke det resultatet du forventer, for alle detektorene i systemet samarbeider om hva som skjer, og dette er ikke en reell installasjon, og de klarer ikke å detektere hva det er for noe som skjer, så da får du uforutsigbare resultater. Så det må du bare aldri gjøre. Det er ikke noe vits i å gjøre det. Bevegelsesdetektorene vi bruker i systemet vårt er basert på passive infrarøde detektorer, som er gjenkjennbart med den halvkuleforma linsa, som du ser på de andre detektorene også. Og det de ser er ikke personer. Det de detekterer er temperaturforskjeller i bevegelse. Det er prinsippet. Og det er greit å vite om når du installerer en detektor, og du tenker på det. Dekningsområdet for de forskjellige bevegelsesdetektorene er basert på samme prinsipp. De har størst følsomhet og ser best rett ut fra linsa. Og så har de en dekningsvinkel på 45 grader alle veier, men følsomheten og rekkevidden avtar når vinkelen blir større. Så de er mest følsomme rett foran og mindre følsomme på 45 grader. De utvendige detektorene har en leppe foran her sånn, for å redusere hvor langt fra bilen dekningsområdet er. Så når denne står i en passe høyde på bilsida, så dekker de 1,5 meter ut på bakken. Vi ønsker ikke at den skal lenger ut. Derfor er den skjermet for rekkevidde utover, men til sidene så har den 45 grader begge veier. Innbruddsdetektorene på samme måte, men her ser du linsa er vinklet nedover for å prioritere å dekke når noen åpner døren fra utsiden uten at den skal se noe på innsiden. Rekkevidden for detektorene, hovedenhet og innbruddsdetektor, ca. 2 meter praktisk. Det er en glidende overgang fra pluss minus 2 meter. De utvendige detektorene kan du regne med 5-6 meter maksimalt. Når du går i gang med monteringa, så monter alltid propandetektor og eventuelt modem først. Og grunnen til det er at hvis du slår på alarmen, så vil disse to detektorene bli etterspurt av hovedenheten, og hvis det ikke er strøm på de, så vil de ikke svare, og da vil hovedenheten forsøke å få kontakt med disse her i lengre tid, og hvis du forsøker å teste noe, eller pare noe, eller gjøre noe som helst med alarmen da, så blir det en forsinkelse før du får gjort det. Så sett opp disse her først, og sett strøm på de, så blir resten av prosessen mye enklere. Montering av propandetektor. Den skal selvsagt stå nede ved gulvet. Det er ikke kritisk hvor i rommet den står. Bare den står sånn ca. 5-15 cm ifra gulvet. Den skal tilkobles 12 volt. Og i tilfelle hvor den står i en bil som ikke har strøm i opplag, så kan du koble til 6 volts backup batteri.
Her ser vi et eksempel på en korrekt montert propandetektor. Det vi skal tenke på da, er at den først og fremst skal ha lett tilgang til konstant 12 volt. Denne skal ikke bli strømløs når du slår av hovedbryteren på kontrollpanelet i bilen eller vogna. Så den kan kobles direkte til bodelsbatteriet med en 2 amperes sikring på ledningen. Ellers så skal den ikke stå nærmere en varmluftventil enn ca. 30 cm. Hvis du forsøker å teste propandetektoren med en gasslighter, så vil du oppdage at du ikke får noe alarm. Men du vil se at det blinker rødt i stedet for grønt. Og da er det en trygg indikasjon på at gassen er detektert. Men du får altså ikke noe alarm. Det er fordi at detektoren må ha gass konstant påført i 1 minutt før den gir alarm. Og det klarer du ikke med gasslighteren. Så hvis den blinker rødt når du kommer med lighteren, så detekterer den gass. Og da er egentlig testen gjort. Montering av modem i de pakkene som inkluderer modem. Festes med dobbeltsidig teip, dette også. Og har inngang for 12 volt og 6 volts backup-batteri. 12 volt skal alltid kobles til, og det skal være på en kurs som har konstant 12 volt bestandig. Selv om du slår av hovedstrømbryteren i kontrollpanelet. Den kan monteres ganske skjult, og fremdeles så vil GPS-mottakeren i modemet fungere. Så nede i en sittekasse eller noe sånt nå, det går som regel helt fint. Skulle du få problemer med GPS-posisjonering, så kan det være at du har fått gjemt den litt for godt. Men det har vi til gode å se noen tilfeller av foreløpig. Det er merket her, pluss og minus 12 volt, pluss og minus 6 volt. Og så er det knapper som av og til må betjenes hvis man skal pare inn nye enheter og sånt nå, så at ikke gjemme det for alt for godt. Det kan være forsikringsselskaper som krever at du installerer backup-batteri på modemet, slik at dette skal virke selv om bodelsbatteriet blir frakoblet. Da har vi batteriboks til det formålet, som du kobler inn på 6 volten. Denne driver modemet i mange år. Modemet monterer vi som regel samtidig som vi monterer propandetektor. Det er fordi at vi kobler disse på samme strømkursen. Modemet kan også stå tilkoblet konstant på bodelsbatteriet via samme 2 amperes kursen. Det skal altså ikke bli strømløst når du slår av hovedbryteren. Det er fordi den inneholder GPS-mottaker og alarmsender i tilfelle tyveri og sånt, og da skal den fungere selv om hovedbryteren er avslått. Og modemet skal også monteres skjult, så det skal du ikke sette her, men da for eksempel inne på baksiden av denne veggen her sånn. Du kan også montere det andre steder selvfølgelig, men husk at det skal stå tilkoblet strøm konstant hele tiden. Eventuelt også med 6 volts backup-batteri. Her ser vi en korrekt installasjon av hovedenheten. Den skal, så sant det er mulig, monteres over hoveddøra. Hvis ikke det er mulig å sette enheten her, på grunn av at det er deksel eller noe annet her sånn, så kan du sette den på siden av døra, men ikke hvilken som helst side. Den skal monteres på den siden som er minst synlig når noen lukker opp døra. Det er feil å sette den på den siden, for da blir den synlig når du lukker opp døra, med en gang du lukker opp døra. Og det influerer på automatikken. Så det er der som er riktig, alternativt der. Og en annen ting, ikke inne i en krok på den måten her sånn, fordi det er optisk røykdetektor i enheten, som må stå litt fritt for at røyken skal fritt komme inn til detektoren. Hovedenheten er som sagt også montert med dobbeltsidig teip, ikke noen ledninger, og du kan ta detektoren, hovedenheten løs fra festeplata på den måten her, og sette den på igjen ved behov. Montering av innbudsdetektorer, batteridrevne, dobbeltsidig teip, raskt å montere. Husk å rense underlaget først. De bruker vi i dører og på luker som vi ønsker sikring på. De har passiv infrarød detektor som detekterer
temperaturforskjellig bevegelse. Det er greit å huske på. Slik at de monteres sånn at når noen lukker opp døra eller luka, så kommer vedkommende på utsiden raskt til syne i øyet på detektoren. Her ser vi et eksempel på en korrekt installasjon av en innbruddsdetektor i en halvintegrert Ducato i førerhuset. Samme prinsipp på begge sider. Den skal stå i stigtrinnet, den skal ikke stå oppe her. Og du må rense godt dette underlaget, for det er innsatt med silikonpreparater. Og når du installerer den, sett den nesten helt opp til den kanten der, ikke lavere. Og sett den i vinkel med gulvet, og ikke i fluss med den kanten her, for da ser det feil ut. Dette er en riktig installasjon. Her ser vi et par eksempler på riktig montering av innbruddsdetektor i et lasterom. Prinsippet her er at den som åpner luka, skal tidlig komme til syne av detektorene. Eller at du selv skal se detektoren med en gang du lukker opp døra. Så på selve luka her sånn, er en veldig gunstig montering. Så sett den der, så sant det er hensiktsmessig. Ikke sett den der hvis det er en luke av den typen som du må smelle litt for å få igjen, for da blir belastningen på detektoren unødvendig stor. Dessuten så er den mer ute av veien når den står her sånn. Alternativt, rett på innsida av døra. Ikke sett den på bakveggen her, fordi da tar det lang tid før den kommer til syne når du lukker opp døra. Så den skal aldri monteres på bakveggen der sånn. Den skal alltid monteres sånn at du selv ser detektoren med en gang du gløtter på døra. Og det er også en veiledning for om du finner andre steder å montere den. Du skal se den med en gang, rett inn i øyet på den, når du lukker opp døra. Det er prinsippet. Her ser vi innbruddsdetektoren montert på en hoveddør. Dette er den foretrukne plasseringen, så sant det er mulig. Det vi skal tenke på her sånn, er prinsippet at den som lukker opp døra fra utsida, raskt skal bli sett av detektoren. Det vil si at du selv skal raskt se detektoren med en gang du gløtter på døra, og at detektoren skal se minst mulig av interiøret på bilen eller vogna. Fordi at disse her skal være aktive i nattalarm, og ikke detektere noen som beveger seg inne om natten. I dette tilfellet her sånn, så vil den se rett inn i stigtrinnet og ned i gulvet, så det er en gunstig plassering. Helst ikke plassere den der sånn, hvis det er en dør som er av den typen som må smelles litt hardt igjen, for det blir en ekstra unødvendig belastning på detektoren. Eventuelt på midten går også veldig fint. Hvis du monterer den inne i stigtrinnet som her, så bør det være et stigtrinn som er høyt og ikke for dypt inn. Ellers så ser detektoren bare rett i gulvet. Alternativt så kan du montere detektoren på siden sånn, men tenk igjen at med en gang du gløtter på døra, så skal du helst se rett inn i øyet på detektoren. Monterer den på den måten her sånn, så får den litt større innsyn i rommet inne. Så det er i tilfelle bare hvis ikke du kan montere den der, eller på den måten her sånn. Bruk den metoden der, så sant det er mulig. Her ser vi en innbruddsdetektor montert på en luke som er hengslet i overkant. Da setter vi den her sånn på hengslesida. Igjen, ikke på låssida. Men se at detektoren står på hodet når vi har lukket opp døra. Det er fordi at den skal stå riktig vei når vi lukker den igjen. Og så gir den en veldig fin dekningsområde for den som står ute, og en fin sveipebevegelse som forsterker bevegelseseffekten. Så dette er en gunstig installasjon. Her er det vanskelig å montere en slik detektor på innsida, fordi at veggene er såpass langt inntrukket fra luka at de vil reagere senere på et eventuelt innbrudd. De vil fungere, men reagere senere. Så prioriter denne monteringen. Her ser vi en installasjon på en innbruddsdetektor montert på en luke som er hengslet i nedkant. Monter detektoren på hengslesida, så detektoren peker utover. Det gir en veldig fin deteksjon. Med en gang du lukker opp luka, så ser du rett i øyet på detektoren. Så sant det er mulig, så bruk den posisjonen her sånn. Alternativt på veggene inne i rommet, men det er ikke like gunstig. Dette gir en tidligere deteksjon, så prioriter den løsningen her.
Montering av utvendig bevegelsesdetektor. Igjen så er det dobbeltsidig teip og interne batterier, så det er ingen ledninger involvert. Før du installerer disse, så bestem deg for hvor du skal ha de. Sett gjerne en maskeringsteip på veggen for å hjelpe deg å sette de rett, for at det syns veldig fort hvis det blir montert skakt. Disse skal du først og fremst dekke dører og innganger med. Tenk på prioriter nattalarmfunksjonaliteten i systemet når det gjelder disse detektorene, sånn at eventuelle innbruddstyver som jobber med å dirke dører, blir detektert av disse, sånn at ikke disse tyvene får jobbe i fred. Så gjerne litt langt fremme hvis det er en halvintegrert bil, og gjerne midt på hvis det er en helintegrert bil. Her ser vi en korrekt installasjon av en utvendig detektor på en halvintegrert bil. Her skal vi tenke tidlig varsel og nattalarm. Det er prioriteringen for disse detektorene, for at de skal gi tidlig varsel når noen forsøker å bryte seg inn i en av dørene. Den monteres omtrent i den høyden her sånn. Ikke noe spesielt høyere enn det, for da får vi unødvendig stort dekningsområde ut på bakken, og det er noe vi ikke ønsker. Her dekker det ca. 1,5 meter ut på siden av bilen, og med 45 graders åpningsvinkel til sidene. Ikke montere den helt opp til markiskassetten, for det vil da blokkere forteltskinna, og så vil det være fare for at kassetten subber i detektoren når du sveiver markisa ut og inn. Så dette her er en passe høyde ved installasjon. Detektoren skal også være synlig for den som går ut av hoveddøra, for at automatikken ellers skal fungere som den skal. Her ser vi et eksempel på en korrekt montering av utvendig detektor på venstre sida på en halvintegrert bil. Igjen så prioriterer vi inngangsdøra som er lettest å bryte seg inn i, sånn at vi skal alltid ha dekning på den døra her sånn. Dermed havner detektoren ganske langt fram. Her ser vi en korrekt installasjon av en utvendig detektor på en bakvegg. Den skal ikke nødvendigvis monteres så høyt som mulig, fordi at vi med 45 graders dekningsvinkel så ønsker vi ikke at den skal dekke for langt ut på sidene over hjørnene på bilen. Montering av sirene og sirenedriver. I dette tilfellet så har jeg montert sirene lydgiveren med dobbeltsidig teip på selve sirenedriveren, den sorte boksen her. Der står det fritt å velge hvordan det kan gjøres, men dette er en enkel type installasjon. Vi kan montere sirene både ute og inne. Hva som er mest effektivt kan være opp til kunden. De er trådløse og har eget batteri, sånn at det er heller ikke noen ledninger her, annet enn at du må koble ledningen på sirena til koblingsklemma på sirenedriveren. Husk å isolere kontaktpunktene for paringsfunksjonen etter installasjonen. Det er viktig for at ikke, ellers så kan det fukt på disse kontaktflatene skape kontakt og trigge sirena. Så etter en installasjon så skal du sette en god teip over de to punktene. Nå skal vi vise hvordan man parer inn ekstra detektorer til hovedenheten. Når du kjøper et komplett sett, så er alle detektorene i settet ferdig paret, så da er det ikke noe behov for det. Men i dette tilfellet så skal vi montere en ekstra innbruddsdetektor. Man åpner lokket på den måten her sånn, og midt på her sånn så er det en knapp som står paring på. Trykker man på den, så lyser det først, og når den begynner å blinke så er den i paremodus. Og når jeg trykker på pareknappen på detektoren da, kommer det 3 pip som en bekreftelse på at paringa var vellykket. Nå står den i paremodus en liten stund før den går ut av seg selv, eller du kan trykke på knappen og ta den ut av paremodus igjen. Sånn gjør du med alle de andre detektorene på samme måten.
Nå skal vi vise hvordan man parer inn nøkkelbrikker. Man kan pare inn opp til 8 forskjellige brikker i systemet. Det følger jo med 2 i settet som er ferdig innparet. Men dette er hvis man skal ha flere eller nye. Åpne dekselet. Setter enheten i paremodus. Lokker. Holder NFC-brikka der den skal, helt opp til bunnen av enheten, og trykker kort. Der fikk du 3 pipesignal som bekreftelse på at brikka var innparet. Da kan du enten ta den ut av paremodus manuelt, eller la den gå ut av seg selv. Og nå er denne innparet og vil aktivere innbruddsalarm ved å holde den der, og et kort trykk på enheten, og ta den vekk når du får kvitteringstonen på at den er påslått. Slår den av på samme måten, hold den der, et kort trykk, 2 pip, kvitterer at den er avslått. Nå skal vi vise hvordan vi skifter batterier i Avara alarmsystemer. Vi begynner med hovedenheten. Den kan du jo ta løs ifra festebraketten, som er festet med dobbeltsidig teip fra før. Vipper opp lokket foranifra, så ser du 3 stykk AA alkaliske batterier her. Vær forsiktig når du tar de ut og setter inn, at ikke du bøyer kontaktene i endene på batteriet, sånn at du mister batteri-strømkontakten. Lokker lokket på samme måte. Innbruddsdetektorene, de er litt harde å få av lokket på, fordi at det er kraftig boks som er beregnet for å stå steder hvor man kan komme til å sparke til de, så det tåler de, uten at det lokket hopper av. Et breit skrujern, et spor på toppen her, bender opp på den måten der. 3 alkaliske batterier på samme måte som hovedenheten. Feste lokket ved å huke det på fra undersiden og klemme det inn på toppen. Utvendige bevegelsesdetektorer har skruer som ikke detter på bakken når du skrur de løs. Bare skru løs skruene, så kan du trekke ned innmaten fra kapslinga. Og hvis pakningen har satt seg, så har du skruene til å dra i, uten at de detter ut av boksen, så du mister. Kommer til å syne 6 stykk AA alkaliske batterier. Veldig enkelt å bytte. Men vær forsiktig igjen da, med polene her, så at ikke du bøyer de unødvendig ut og mister kontakt. Nå har vi vist monteringen av alarmsystemet. Sikkert masse spørsmål. Det kan hende kundene har også, og vi er alltid til stede med support, raskt support, både på mail og telefon. Og dere kan også henvende kundene deres direkte til oss i tilfelle de har noen spørsmål ikke dere kan svare på.